siste. Vi fører videre. Her er vi. Bra beregnet. Nå er porten fikset, så kuene kan komme hjem. Pent og forsiktig. Kuer, velkommen ut! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Å nei! Utmerket jobb med å passe på alle. Dere må ha fulgt veldig godt med. Faktisk så lekte vi at vi gjorde det. Lekte dere det? Ja, vi lekte leker som hjalp oss å følge med. Jaha, det virket visst. Apropos lek, hvem vil synge McColl hadde en bondegård på vei hjem? Jeg vil! Jeg kan vel ta en liten trall. McColl han hadde en bondegård, og på den gården var det en ku. Kanskje vi ikke skal synge om kuer? Høner? Perfekt! Det var klokk, klokk her, det var klokk, klokk der. Her var det klokk, klokk. McColl han hadde bondegård.